76 centimeter høyre og 83,6 kilo i sin debut. Så, grappler, ønsker vi velkommen til buret. Thank you.
det. Det er maka. Kom igjen, det er maka. Det er veldig bra, fin bevegelse. Ja, kom igjen.
mycket nu. Bra, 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 bra. Jävla. Ja, bra. Ser ut i kroppen. Fortsätter vi. Bra, bra. Ja, kom igjen. Det er så fint og rolig her. Ja, bra.
Det da var virkelig tid jeg så fullt på dette. Veldig, veldig bra går ut da. Vi har da en vinner på enstemmig dommeravgjørelse ut av det. Thank you.